Studentenes helse- og trivselsundersøkelse, ja, den viser at ganske så mange studenter faktisk ensomme. Ensomhet også et ganske så omfattende problem i vårt samfunn. Og årets TV-aksjon, ja, den tar fatt i nettopp dette. Mindre alene sammen. Studentparlamentet i Bergen ønsker å støtte opp under TV-aksjonen. Og du kan også bidra ved å stille deg til rådighet for reservekorpset. Gå inn her og meld deg på.